Mixler, enda en niksel. Ja vel, niksler! Niks! Hvis vi virkelig skal klare å hindre mikslene i å mikse, må vi begynne å knuse alle kubitene deres. Du skal bringe meg en infernittkubit. Og du skal bringe meg en elektroidkubit. Hei! Og du skal bringe meg en granittkubit. Her, begynn å grave. Tilbake allerede. Hvor min infernittkubit? Hva skjedde med deg? Et granitfotspor! Disse nikslene er håpløse! Ja, niksel? Niks! En kubitt! Det er en miks! Dere er dumminger!